Lars, for du har klart faktisk å score to mål I dag. Ja, jeg ble satt foran mål på dødball, og så gjør jeg bare oppgave. Ja, fordi det her jo et europeisk lag som kanskje ikke helt på toppnivå, men 3-1 I dag. Hva skal vi si om det? Nei, å score tre mål bra. Slipp inn det ene irriterende, men et OK utgangspunkt, så får vi gjøre en skikkelig jobb der I Albania. Ja, fordi laget her var ikke all verden, eller? Nei, det det ikke. Men du må være forsiktig uansett. Du kan ikke tro at det blir walkover, så du må være 100% der nede for å gå videre. Så vi Vilsvik med to nye der nede? Ja, det får vi se.